Hei, jeg heter Elena Bekken, og jeg går på Vang toppidrett i Tønsberg og driver med langrenn. Mine resultater hittil har vært en Telemark og Vestfold Cup, som da har vært her i Telemark og Vestfold, hvor jeg da har vunnet 5 år på rad, altså alle årene jeg kan ha gått. Og jeg har også fått en 9. plass i Hovedlandsrennet da jeg var 16 år, i sprint klassisk. Målene mine er å bli en del av neste generasjon som hevder seg internasjonalt, og som også truer de andre nasjonene rundt om verden.